stort sett bare lutebynt, kanskje? Ja, tror det er det også, for det er ikke mange som bruker det ikke gjør noe. Ja, skal vi over til Ost har vi en hel del, så det kan vi ikke gjøre. Kaviar har vi det. Har vi en nedgullig kaviar? Vi er kommet til posten, som heter Nabo. Og hvis du har en god nabo som har lyst til å skaffe en påskjønnelse i grås, så må du skrive et brev til oss. Og sende brevet med det fikser P1, 7005 kroner. Og så Se hvor mange egg det er en hel pakke som står der. det fikser P1, NRK 7005 kroner skal det være. Men også merkedag er din gode nabo. Der må du Ja, jeg kan bare betale for den. Jeg vil ikke si hva har vi ikke. Nei, får du faen ikke mer. Du som skal begynne å spille innebandy og alt, du må jo tenke på formene. Egentlig så er jeg litt forbannet på deg for at ikke du har greid deg i dag. Jeg orker ikke. Jeg gidder ikke. Du ser faen ut som søsteren. Og 5 minutter til var ferdig. Borte var han og kom aldri mer igjen. Nei, jeg fikk det med på video. Vi var tok hver sitt av til det. Ja. Du begynner hjemme alene, 4. Ja, du skulle ha et ekstra. Men så bare jeg bare det har jo Men gud, kom tante det. Elin. Det var ikke ondt, tante. Vondt, ja. Og Nå forteller jeg røver historie. Nei, jeg har ikke så feil. Ja, ja, ja.